anker. En kobling mellom ulike situasjoner eller opplevelser. Ankring. Kommunikasjon som skaper ankre. Tipper du har erfaring med at vi kan huske, og at noe kan påminne om noe annet. Så hvorfor ikke bruke det mer bevisst? Har du tenkt på at vi har millioner av slike ankre eller koblinger, og at det stadig dannes nye? Lær å oppdage, bruke og skape nyttige ankre. Noen eksempler. Ankre til gode tilstander. Skap nyttige ankre. Ankre på ressurser. Vær bevisst hva du ankrer. Hva er nyttige ankre for deg? Og hvilke nye ankre har du lyst til å skape? Har du andre ord for anker og ankring? Har filmen gjort deg mer bevisst?